på 70-80-tallet så var det viktigste driverne til oljeprisen hvor mye produksjon som var til enhver tid. Og når det var konflikter og kriger i Iran og Irak, så sendte det oljeprisen til været med de negative konsekvensene det hadde på verdensøkonomien. Det siste tiåret så har vi sett at Asia har vokst, etterspørselen for Asia har vokst kraftig, fordi de både eksporterer til den industrialiserte verden, men også fordi de vokser. Det en enorm urbanisering som gjør at man bygger veier, hus og så videre. Så energietterspørselen har vært enorm i Asia det siste tiåret, og det har vært med på å drive oljeprisen i været også. Så det en etterspørseldrevet vekst fra Asia, som blant annet jeg sammen med kollega her på BE og i Norges Bank har forsket på, og har vist at nesten 50% av den endringen vi har hatt i oljeprisen de siste 10-15 årene kan tilskrives vekst fra fremvoksende økonomier sånn som Asia. Viktigheten av den type kunnskap er jo at en oljeprisøkning som skyldes vekst i deler av verden ikke nødvendigvis trenger å ha en negativ effekt, samme negativ effekt som en oljeprisøkning man så på 70-tallet hadde, fordi den da skyldes at produksjonen ble strupet. Men samtidig så betyr jo det også at norsk økonomi blir litt sårbar på en litt annen måte, fordi nå tar vi det for gitt at oljeprisen skal være høy. Men hvis Asia skulle begynne å vokse noe mindre, hvis veksten i Asia skulle avta, så blir vi jo egentlig rammet på to måter, både ved lavere etterspørsel og lavere eksport av tradisjonelle varer og lavere vekst internasjonalt, men også ved at da etterspørselen etter energi, og da særlig olje, kan sende prisen nedover igjen. Så vi har kanskje en litt sånn tendens til å fokusere på hvor dårlig det går i Europa og hva det gjør med norsk økonomi, og det helt klart at det betyr en veldig mye hvordan vår naboregion utvikler seg, og kollaps i euro er jo et helt annet bilde. Men hvis vi bare ser på en endring i veksten i Europa, så betyr det mye mindre for oljeprisen og indirekte da på norsk økonomi enn det en endring i veksten i Asia vil, sammenlignbar vekst vil gjøre, nettopp fordi det de som driver etterspørselen etter olje opp nå for tiden. Norge en viktig råvareprodusent og eksportør. Men det litt sånn tendens til å ta for gitt at fordi vi har oljeformuen, oljefondet, og bruker bare avkastning av denne 4%, så vi skjermet for alle svingninger i oljeprisene. Og det mener jeg feil, og mye forskning internasjonalt, og som jeg selv har vært med på, viser at veksten i norsk økonomi varierer i betydelig grad med svingningen i oljeprisen. Det skyldes selvfølgelig på at oljeinvesteringene er veldig medsykliske. Når oljeprisen er høy, så investeres det mye i oljesektoren. Men det har en stor ringvirkningseffekt på resten av næringslivet i Norge, leverandørindustrien, tjenesteytende næringer, alt som egentlig rører seg og går rundt den oljenæringen. Det blir påvirket av oljeprisvingene. Så hvis vi ser under finanskrisen, så det er klart vi blir rammet av et veldig negativ etterspørselssjokk internasjonalt. Men en annen ting som skjedde var at oljeprisen stupte. Krisetiltakene som ble satt inn da var lavere renter og ekspansiv finanspolitikk. Og det fikk en relativt god effekt på norsk økonomi i positiv retning. Men det aller viktigste som fikk fart på norsk økonomi igjen etter finanskrisen, det var at oljeprisen gikk opp igjen, omtrent i samme nivå det var før. Det gjorde at oljeselskaper og etterspørselen fra de i næringene, leverandørindustrien, økte igjen, som igjen fikk fart på resten av, gradvis fart på resten av næringslivet. Så jeg tror det uhyre viktig hvor oljeprisen er for norsk økonomi. Det betyr ikke at vi ønsker å ha den så høy som mulig, fordi at det vil jo ha en negativ effekt på verdensøkonomien. Men den lave oljeprisen vi så under finanskrisen ville betydd en betydelig utfordring for norsk økonomi fremover hvis den hadde blitt værende der. Da hadde vi nok hatt en helt annen diskusjon i Norge i dag enn den vi har, som jo for så vidt er en luksusdiskusjon. Hvor mye penger skal vi bruke og hvor høy bør renta være? Men da hadde vi måtte ta mye betydeligere grep i forhold til hva er det vi egentlig skal drive med i dette landet.